Var det kjekt? Hei! Kan vi høre? Å! Oh. Hei, jeg heter Tom Espen. Jeg er far til Elisa og han Bjarne. Elisa, hun har en ondart av hjernesvulst, og for 4 år siden så fikk vi den diagnosen der hjemme. I utgangspunktet så har hun en veldig dårlig prognose. Men vet du hva? Hun er her. Vi koser oss, hun smiler, hun ler. Vi har det så bra. Nå, på lørdag den 30. mai, så tar vi med oss Trøkamelen, og så stikker vi ned til Larvik for å sykle Gran Fondo Don Pedro. Det er et arrangement iscenesatt av Dag Erik Pedersen, og alle inntektene går rett til Kreftforeningen. Vi er med, og jeg håper så inderlig at du også blir med. Vær med, gi en hyllest til livet, i sammen med Nailisa, i sammen med Bjarne, og i sammen med han far. Jeg gleder meg til å se dere.